Dragsnes. Vet ikke hvor ballen ble av. Vestvatn til Schut. Kommer han stormen inn i straffeltet, så blir det skummelt. Det blir veldig skummelt. Det blir til og med scoring av det. 8-3. Robin Schut. Alltid til Wembangomo. Lange, så stusses den inn, og der er Robin Schut. Han er en målsnik, og han sender Hød i ledelse. Ut får dermed muligheten fra straffemerket. Omtrent derfra han sendte Hød i ledelsen i det tredje spilleminutt. Og i det 35. så kan han øke til 2-0 her med sin 11. for sesongen. Robin Schut, han er iskald, og det er 2-0 for Hød. Setterspill av Oppmark, og så må han ta den utover sidelinja, litt unødvendig. Øystein Vestvatn. Nikolaj Andersen, Robin Schut til 1-0 for Hødd. Andersen mot Wembangomo, og der da, der sitter den. Ja. Nå endelig var Robin Schut inne i 16. Inne i femmeteren også, faktisk. Altså. Æsj! Lukka Hødd andre banen. Beite. Kalle Våg og Beite. Få til et godt innlegg her da, Beite. Ja, der sitter den i mål! Det er Beite som slår den på hodet til Schut! De to innbytterne! Vestvatn kan gå på skudd, eller Thomas Beite går for skudd, prøver å sette den lengst til, så er Schut der! Åh, sett inn nummer to! Ketchup-effekt for Robin Schut! Da får Hødd og... Hødd og Sogndal. Ah, kjemperolig straffe av spydspissen til Hødd, og de går opp i en fortjent ledelse. Har presset på fint. Til Sjølstad på halsbredden, der kan han prøve seg, og det gjør han også. Og det får bra trekk, og det er tverning her, og der! Robin Schut utnytter en kjempetabbe! Så er det Robin Schut, kan bli to mål, skårer Schut, og det er han, banker det opp i hjørnet, og Hødd er på god vei mot årets første seier. Ut mot Robin Schut, en mot en, mot Grønne, kjører over Stegs, kommer seg til dørlinja, og skårer! Robin Schut! Innbytteren! Og får en scoring! Ta jo til neste med en kast. Og det blir vel langt. Kommer godt inn i 5-meter. Og der er Robin Schut! Fyrer løs, og det er scoring! Robin Schut fører hjemmelaget i ledelsen 1-0. Og det er Schuts fjerde scoring! Nå er jo dimensjonen med Flovekke, men Babacazar er der. Og man har også flyttet opp Christophe Syke. Kommer inn. Så datter der ned, og så kommer skuddet! Og det er scoring! Fra er det Jim Johansen som var der. Så ikke helt i farten, men det ser ut som om det... Vanskeligheter ute på kant. Strålig jobbet av Ulrik Flo i den situasjonen. Sender han ut på venstre. Kjemhus slår langt. Robin Schut, skal du få til noe nå da? Utfordrer. Bjørkjær er der og tar sikring. Og så går han forbi Bjørkjær, og så setter han han i mål! Og det er scoring! Robin Schut og
Sogndal leder 2-0. Og det er Schrutts andre scoring for sesongen. Og Petter Strand fremover med en gang. Oppsett vil ha ballen. Velger støtte hos Ulrik Flo. Ut til Viktor Grodås, skal du utfordre. Ja, Werner Vekka Lesic. Og så kommer det skudd, og så er det retur, og der er det scoring! 1-0 til Sogndal! Og det er nykommer Robin Schrutt som åpner målkontoen hjemme. Ursnes. Ja, rasende sitt på lyd på Ursnes hoppa mens han skal kaste ballen. Litt knuffing mellom Koly og Ursnes. Det er borte og dytter på hverandre med ujevne mellomrom. Så kommer keeper ut og sender Bjerkås den ballen videre! Og så går han stolpe, stolpe og inn! Et fantastisk kjølmål! Bjerkås som har kommet inn! Det er opp til flere spillere som sier fra til dommeren. Dette må jo være straffe. Dommer Hansen spill videre, sier han. Hødd har grep om barn. Prøver å spille inn i midten. Kommer til et innlegg fra scenen. Har overstegsfinte. Holder fortsatt barn ute på sidelinja. Har gode muligheter til å slå inn. Hødd har spillere inn i boksen. Kommer til slutt, så får skutt! I mål! Skålet sitt, 5. Ja, det er blitt en grusom kamp for hjemmelaget. Slutt mot Opeim! Klokkeregnskåring, 0-3. Og da er Tromsøtt. Jages av Gjermund Aasen, flott av Aursnes, vender bort Aasen, spiller inn mot skjut, og glimmer en av skjut forbi E, kan du gå for et skudd, da skjut! Skal du score med 12? Ja da, det gjør du! Kvitterer, det står 1-1 på Ødvoll! Ja, for en prestasjon! Og planen får kast, og det som er litt morsomt er jo at trener Sindre Eida tar kapsen sin og går mot dommeren og kaster kapsen sin ned i løpebana, så du synger etter. Og viser at han har litt temperament i kroppen, Sindre Eid. Her kommer Hødd og Sveen. In mot skjut. Skjut, skjut i lengste! Kuler den i mål! For en skårer! For en toppskårer! Og for en spiller Hødd har fått! Ja, fint gjort av Ørsnes. Skjut. Ingebrigtsen. Da skal det reversere seg litt fremover. Ja, så er det ut til Schrutt, og han er sikker og setter den i mål. Det gjør Robin Schrutt. 9. skåring for sesongen på Engelsmann. Ja, det er faktisk første gang. Ja, det er en bra posisjon, det. Schrutt løfter den i krysset. Han løfter den i krysset. Har du sett på maken? 10. målet for sesongen, og for en scoring! Lurer når de vinner ballen nå, her holder de ballen i laget, og så kommer Torseth. Så er helspark fra Ørsted til Schrutt. Det er Schrutt med en liten finte, og så setter den i mål. Klinker den i stolpen, Engelsmann. Skårer rett og slett hat-trick. 3 mål på Robin Schrutt. Står klar, tar kort fart, så er det jo Viktor Grodås også. Det er Schrutt som skyter! I mål for Hødd! Han overlever! Det sa han i fjor.
fra straffemerket ned mot egen keeper. Der kommer kastet. Keeper kommer ut. Bokser rett ut i returrommet. Hvem skyter? Skjutt. Kommer skuddet! I mål! Robin Schrute utligner til 1-1. Svar. Får ny sjanse på kant, Ingebrigtsen. Innlegg. Torseth inviterer til overlapp. Går veldig bra på å komme til dødlinjen. Torseth og legger ut at det her er bra. Skudd og ser den skåringen nå! For en skåring fra... Det er altså Robin Schrute som skårer. Eirik Ulland Andersen. Så løper Schrute. Rekker han den? Ja, kommer seg forbi også. Keeper er ute. Schrute, skal du få avsluttet? Gjør det, setter den i nettveggen. Skårer sitt femte for sesongen, engelskmann. Løper fint inn i rommet. Og greier å dra bort. Skrur også med passning inn i midten. Så kan... Schrute og Hødd kommer langs venstre siden. Til Puric inn i boksen. Det kommer overlapping av Torseth. Går inn mot Ulland Andersen. Får jeg ballen og køler den! Vakkert i krysset! For en skåring av Schrute! For en skåring av Schrute! Mot Rekdal. Toma ut i presset. Torseth, Aursnes, går av sin mann. Så går han seg rett inn i veggen til Domoya. Ulland Andersen en mot en. Så går han på skudd! Retur! Ja, det er ikke så lenge siden vi snakket om det. At inne vangen, keeperen til Ulsaker Kisan, gir fryktelig mange returer ut i farlig zone. Tjoma kan gå for et skudd hvis han får vente bort Torseth. Det gjør ikke han. Dermed rett opp til Ulland Andersen. Kommer nå 3-3. En kryssbevegelse på standard som blir spilt fri inn mot 16 meter for vent bort. Og så spiller han på tvers inn mot Schrute. Schrute for vent opp og Schrute på bankveien. Det tredje målet på Ødvold. En god kontring av hjemmelaget. Tok ikke mange minutter før det første målet. Holmedal. Kommer skuddet! Plasserer den enkelt i målet! Åh! Feirer på en helt rolig avbalansering. To Schrute, neatly done, and here's Grant, good advantage from the referee too. It's Freeman who'll strike, and on the follow-up, an equaliser from Robin Schrute. Well, Coventry have lost the lead again. Yeah.